akkurat nå så det hun som nærmest disse tøflene. Hun har hittil to ganger storblind mot Mari Nittebergs 21 ganger storblind. Hadde riktig nok en ledelse inn til denne headsupen, men det var ikke så mye som skilte dem. Det det nå. Og blindene har gått opp 12.000, 24.000. Han tar seg et lite hvileskjær nå, Nittberg. Hun kaster knappen der med konge 4. Ja, nå blir ikke Rørholt enkel å ha med å gjøre. Jeg tror hun kommer til å hamre. Ja. Og da blir jo Mari Nittberg nødt til å rett og slett slå imot på et eller annet tidspunkt. Hvis ikke så blir hun spist opp. Ja, nå hun jo på det tidspunktet hvor hun antagelig ser etter en hånd hvor hun kan komme tilbake. Nå kan vi løre oss spiller opp. Det å slå over en trebet der da, all in, og prøve å ta Camilla på fersken der. Og her gjør hun nettopp det. Rørholt som åpner knekk 10. Nittberg går all in over med konge 6. Med knekk 10 så vel det i mest laget for Camilla Rørholt. Ja, teller over her nå. 474.000 i midten. Hun har ikke så mye investert her. Der kommer kastet. Han kommer bedre spotter enn det. Jeg har Rørholt mistenkt for å kanskje ville bare skremme litt der og si at hva, det aktuelt for meg å syne deg med ganske mange forskjellige hender her. Jeg har bare knekt 10. Ikke se så fortvilet ut da, jenta. Nei. Hvis det det som planen din, syne for å blaffe meg til bånd, så det jo, herregud, det står jo det. Ja, jeg syner ikke for å stå stritten, liksom. Nei, du syner for å blaffe meg til bånd, men du må jo ikke se så fortvilet ut. Det går helt fint. Jeg kan jo bare tenke meg de kommentarene om den hånda der. Nei, herregud, det får du følge. Ja, som en av to kommentatorer kan bekrefte at det har ikke blitt sagt et vondt ord om den hånda fra kommentatorplass. Jeg tror Camilla Rørholt kommer til å bli veldig lettet når hun ser tilbake på opptaket her senere. Patrick, be nice. Nei, vi antok jo bare at det var det hun gjorde, og vi ser jo også Nittberg. Hun har full forståelse for hva det var Rørholt hadde planer om å gjøre der, akkurat som vi var inne på. Og så bekrefter jo Camilla det rett etter at det faktisk skjer. Nittberg med pocket 9, Rørholt har konge 2, og da kan Nittberg få en dobling her. Det er en glimrende mulighet nå, har å se nå her det nervøs hos Nittberg. Det et overkort da til hennes par, men hun i veldig god shape, 72% favoritt. Men. Ja, men. For det også 27% sjans for at Camilla Rørholt blir Norgesmester nå. Og så sitter hun med ryggen vendt til. Det en toer i floppen som treffer Rørholt. Hun har flere alls nå, konge eller to for å bli Norgesmester. Kommer det en sekser, trygt kort for Nittberg. Det ingen spillere som ser på. Nei, ingen av spillerne ser på. Ingen spillere som ser på. Kun konge eller to, og det vet ikke de, men det vet de på tribunen. Og det en konge på river! Det jo en konge! Det kommer en konge på river, og Camilla Rørholt Norges mester. Og se på dette her, Martin. Snakk om konge bak ryggen, da! Nei! Vi kan vente seg på NM, det dødsgøy. Det dritgøy. Ja, det var litt dårlig år. Du føler jo å ta bilder av det. Ja, jeg har ikke lyst til det. Nei, sånn, det koser vi. Kom. Ja, det går bra. Du får snakke du, Stig, for jeg har blokket alt. Jeg klarer ikke. Jeg har ikke noe melde. Jeg har faktisk en tår i øyekroken. Se der. Ja, det går bra.
Se på Camilla da. Og se på Mari. Ja. Jeg trenger litt tid til å summe meg her, faktisk. Det blir jo ikke vakrere enn det her, da. Nei, det gjør ikke det. Hun har Frode Fagerli ta det. Hun har i tillegg Stig Moen fanklubbøtten på seg. Dette det nydeligste. Camilla Rørholta, Norgesmester I Ladies Event 2018, tar sin andre Norgesmestertitel. Ble Norgesmester online I Turbo-turneringen I 2014, og Mari Nittedal da får, nei, unnskyld, Nitteberg, hun får med seg 7015 euro for andreplassen, og ja, det bare å se så glad, da. Ja, det bare å gratulere begge to her. Og vi skal nå etter hvert bevege oss over til seniorøvelsen her, om ikke så alt for lenge. Nå skal Frode Fagerli, arrangøren, sprette champagnen. Ikke bare I motorsport, det vanlig, det også I poker. De to heads-up-duellistene. Ja, vi skal, det blir litt grann omrigging da til vi skal over til finalebordet I seniorøvelsen her I Norgesmesterskapet I Dublin. Camilla Rørholt, champagnen sprettes for henne og ikke minst for Mari Nitteberg.